Action! Ja. Oj. Hej! Hallå! Kao, säg hej på lite. Vänta! Det är... Jag kan frida liksom utanför. Jo, jag ska vara lite längre dit. En, två, tre. Hallå! Hej! Nu ska vi svara på spørsmålene till Oskar och Linus friends. Ja. Och vi är då vänner hennes som ni kanske tror eller nej. Jag tror det. Det är lite vanskeligt att tro, men ja, hon har vänner. Ti härlig som har kommenterat och så är det en bokik som också har kommenterat. Samma Erika var förresten. Och ja, jag har samma Erika här. Nej, jag tar det klart inte. Vi är alla närmaste vänner hennes. Favoritmaten. Taco. Är det så min favorit? Eller pizza? Ja, din där sig. Jag skulle svara dig. Nej. Ja, okej. Du sa taco igår. Eller lasagne. Taco. Beskriv för lite med tre ord var. Jag startar och så går det sånt. Morsom, självsäker och utrolig som var så själv. Hon är snäll och så har hon självtillit och morsom. Fantasifull, morsom och kul. Spontan, morsom och självsäker. Ja. Morsom, sporty och självsäker. utadvänt på något sätt. Bland vänner. Bland vänner. Barnslig på en bra måte. Ja, det är bara för samma. Ja. Och morsom. Yeah. Nu fick jag melding. Det var mig. Vad syns du om att hon driver med YouTube? Ja, helt tight. Awesome. Det är bra. Totally awesome. Ja, det är kul. Man kör ju på YouTube. Alltså, vilken PC har hon? Mac. iMac och MacBook Air som en lånas. Ja, ah, kul då. Ja. Det sammen. Ja. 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 Ser liksom varandra varje dag på skolan så. Är de lik i verkligheten som på videor? Nej. Hänger som passar mycket mer grov barnslig. Ja. Ja. Ja, mer barnslig humor och grov. Ja. Grov barnslig. Nej, inte så grov. Nej, grov barnslig humor, men ja. Okej, har hon kärste? Ja. Ja. Ja, han heter Jag har alltså, det var tre stycken i klassen och jag tror inte jag dejter någon av dem. Favorit årstid? Sommer. Alla. Nej, vinter. Du liker har du sagt bra. Sommer, vinter, bäst. Höst. Du har sagt alla. Eller vår. Ja, du liker alltid. Jag liker alla bästa vinter och sommer. Men, ja. Ja. Okej, okay, hvordan är Caroline? Är hon morsom? Ja. Ja. Ja, men ja, fin. Ja, vad är det flaueste Karo har gjort med dere? Ganske mye flaut, så... Ja, for å komme flaut som du har gjort med en av oss. Jeg kan ikke si det. Det er Jensen-prosjektet. Ja, det har jeg hørt om alt for mange ganger. Ja. Hvordan ble dere venner? Vi har sett hverandre siden vi var babyer. Vi går i samme klasse. Ja, vi går i samme klasse. Jeg var sammen med Mari, og så var Mari sammen med Caroline, så da ble jeg... Jeg husker ikke. Oi, sammen med, det hørtes ut. Ja, det hørtes ut. Jeg er ikke Stina, hun trenger ikke å ha noen gule gode venner. Jo. Tenk hvis bestemor eller bestemor kommer og var plutselig på døra, så bare sånn her. Åh, jeg vet ikke det stå opp i min del. Er Karo på fotball? Ja. Nei. Her er du. Nei, fotball? Ja. Ja, hun har det. Skal gå bort fra tråd henne, så er jeg. Ja, hun dykker det som bare. Innbakt følelse to. Ja, ja. Og så er det så kraftig bein, så ballen bygger sånn. Ja. Feite bein og ødelagt tå. Hva liker dere best med henne, og minst? Oi, sånn. Minst at hun er alt for sein. Upps. Og glemmer å spørre om ting og sånn. Du er deg selv. Det er vel at vi har det veldig morsomt sammen. Ja, en vekk at du kom til fest. Ja, en vekk at du kom til fest. Ja, en vekk at du kom til fest. Ok. Bare ble dere venner. Jeg husker ikke. Da jeg ble født. Tror jeg, eller? Ja, var bedre. Ja, vi var venner da, vet du. Jeg vet ikke. På skolegang, eller i barnehagen? Ja. Jeg regner med barnehagen. Det var sånn til 5. klasse, men jeg kjente vel Caroline før det, fordi jeg gikk på fotball. 4. klasse. Litt sånn jobblå her. Det er innvandrere, de som bor der. Innvandrere, ja. Vi er fra innom. Ja, sånn. Det må vel ha vært når vi startet barnehagen. Favoritt reisemål sammen? Kanskje... Enda flere purity-turer, for det er så innmari morsomt. Og selvfølgelig sånn der, til en stor by eller et eller annet da. Ikke når vi skal på 10. klasse-tur. Ja, 10. klasse-tur. Så gøy da på roadtrip i USA.
telttur. Ja. Vi skal reise på The Beanies konserter. Ja. Ja, det må det. Turné liksom. Ja. USA eller liksom ja. På flere sånne skiferier som er og sånn. Ja, mobiltur. Det er koselig. Hvis du skulle vært et dyr, hvilket dyr ville du vært og hvorfor? Dette var ikke noe meg, tror jeg. Karo ville sikkert vært en katt. Da du var mindre, så ønsket du en kattebok. Jeg vet. Vi kjøpte det til deg. Jeg vet. Du har lugget alle katter. Ja, men seriøst. Sommer eller sol? Hæ? Hæ? Ja, jeg så det bare her. Hva pleier dere som oftest å gjøre sammen? Henge, ha det gøy. Ja, svømme. Det er nødvendig å svømme. Ja. Nei, bare henge og ha det gøy. Ja, ja. Og fotballtrening. Ja, fotballtrening. Og fotball, det er gøy. Det er dansing. Bade når det er sommer. Ja. Ja. Vær ut der, smør. Spis en skje med smør. Nei! Nei! Ja, Caroline kan snakke musestemme. Ja, musestemme! Man tok spørsmål om meg. Drømmejobb. Regissør. Ja, det var med resten selv. En sånn amerikansk, hva heter det? Paramount. Ja, Paramount. Ja, ja, eller Universal, ja, litt annet. Ok. Planer. Jo da, dream big! Du skal flytte til USA. Og så skal du få en mann. Og så skal du få en... Få et liv. Så skal du få en verdensberømt band som heter The Beanies. Ja. Og så skal du få tre barn. Ja. Ja, det skal jeg. Ja, hvis ikke fem. Nei. Hvor i Buskerud har du vært? Har jeg vært? Drammen, sikkert noe sånn fjell. Jeg er ikke min geografi, så det er slik. Hvilket fylke bor du i? Oppland! Det er Oppland! Hvem var hennes første kyss? Er mest B-menneske? Er det som står opp seg? Du er Frida! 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 Ja, hvis Sanne hadde vært der, så hadde jeg valgt Sanne, men... Jeg sa mest A-menneske, da. Det er ikke spørsmålet. Det er Karve. Det er deg. Yes. Hvem er lavest av dere? Frida. Frida, faktisk. Så vi skal stille meg på sånn høydegreier. Men jeg er sånn veldig lav, ok. Ok. Oi, Frida. Åh, herregud. Ja, og så sa du deg skoene. Ok, nå tar jeg meg skoene. Og der ble jeg plutselig litt lav. Mellom sånn du renner med, da. Det er bra for meg. Ok, forresten, her er Sanne, alle sammen. Jeg er 99. Jeg er 0-1-er. 98. 0-1. 99. 99. 99. 99. Nei, men jeg vil ta bilder med Sanne, da. Ja. Det er så bra, Palle. Ta med oss. Ta med oss. Hva er det morsomste minnet sammen? Bursdagen min i sommer. Blir dere da? Yeah. Vi var på stranda, og så badet vi, og så spilte vi gitar. Hva ville dere valgt av å ikke snakke med Caroline på ett år, eller møte favorittkjendisen deres? Ja, men Caroline er jo favorittkjendisen. Jeg tror jeg ikke ville snakke med Karo et år. Det hadde vært litt trist å ikke kunne snakke med deg på et år. Det er faktisk ganske stor sjanse for at jeg møter Lisa Killet allikevel, for han ikke er sånn mer rarest av dere. Caroline. Eller meg, da. Ja. Jeg er mest glad i barn. Caroline. Ja, jeg elsker barna. Du går forbi barnehage hver dag, så bare hallo! Og så går alle bare hallo, Caroline! Hvem er den eldste? Nei. Hvem er mest glad i dyr? Tre er det ganske. Ja, det er det tre, ja. Minst i om morgenen. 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 Karo, du bruker minst i om morgenen. Ja. Hvor lang tid? Best på skolen. Av meg. Jeg er eldst. Ja. Sanna. Sanna får veldig takk. Jeg synes ikke på skolen, så. Hva er Caroline best i på skolen? Matte og gym, kanskje? Matte, ja. Du er flink her. Ja. Musikk? Pleier Caroline å se sine egne videoer med dere? Nei, du blir litt flær. Ja, du blir veldig flær. Ja, men sånn med Mari så ser jeg ofte sånne gamle videoer med å holde for lett sammen. Er Caroline sunn? Ja. Ja, du er sånn normal, tror jeg. Du lager veldig mye sånn sunn mat. Ja, noen ganger. Kommer an på. Caroline er omtenksom og hyggelig mot andre. Nei! Nei. Absolutt ikke. Altså, og så, hashtag ironi! Ja. Dere som oftest gjør sammen. Svømmer. Da har du morsomt. Bra, bandet, ah, ja. Takk for oss. Takk for oss. Takk for oss.